Vi står nå midt på Klosterøya, en bydel i hjertet av Skien. Og her skal det skje noe spennende. Jeg heter Kristin, og det her det er Rine. Og det er meg som står i bresjen for oppstart av Blackbird Skien. Det skal bli en kaffebar og møteplass for unge mennesker i byen vår. Vi ser etter 200 kvadrat. Og det her det skal vi fylle med seminar, med arrangement, med konserter. For vi vil at dette her skal være en plattform for flere enn oss selv. Her kan du komme og spise frokost, du kan spise lunsj, du kan ha med familien din, vennegjengen din, eller du kan komme og lese en bok helt alene. Hverdagen den er hektisk, og psykisk helse det er en samfunnsutfordring som mange møter på. Viktigere enn noen gang så blir møteplassene hvor vi kan møtes face to face og se hverandre. Og det er en av grunnene til at vi starter Blackbird Skien. Så hvis du vil være med på laget, så bli med og bli en Blackbird-venn. Vær med og støtte dette prosjektet økonomisk, og vær med å se denne visjonen bli virkelighet. Så ta kontakt på Facebook, følg oss på Facebook, følg oss på Instagram, og vi vil holde det oppdatert. Så dette her, det tror vi blir en skikkelig vennefest. Ja! Woohoo!